Don't leave no man behind, sorry ass. Eller? Hoppa han? Nei, han blir kastet ut av seg selv. Han kommer til å drukne eller noe. Hvor? 38? Skal vi skyte? Skal vi skyte? Ok. Er du klar? Er du klar? Jeg traff. Faen, han lå, ass. Han er downa. Jeg finisher han. Du gjør stormen. Det er flere, nei, det, han ble drept av noen andre også. Binder har... Creighton. Men det er ikke full backlog, liksom. Jeg tok en. Nei, nei. Jeg vet ikke, ass. Øst eller noe? Høyt opp eller lever borte her. Jeg har ikke tatt han inn her. Nei, han ligger der fortsatt. Jeg tar han da. Så jeg ser han. Nei, jeg ser ikke litt skrutt. Ja, så lenge ned, han ligger fortsatt ned, ass. Du går fra ilden. Han er god, så han er der. Han er litt så nice. Han som ligger nede, ligger fortsatt nede også. Gå fra healen! Han prøver å døvne, han døvne. Jeg ble snipet, så jeg må hvile. Han er god, så han ender. Han har en ganske nice skin. Det er høy ranka skin. Hvorfor er heal up? Jeg trapp han. Det var skikkelig nice quickscope på meg, altså. Fikk du tatt han med Creighton? Han har ikke Kevlar, forresten. Han er enig. Med sniperen bak i det. Jeg har sensor, er det gutta? Ja. Jeg skal ikke bli flenka nå. Jeg løper opp inn her. Jeg gjør det. Hold litt av. Fatt deg i siden. Er det du som blir skutt mot? Nei, er det. Han er på... Han er ikke langt bak i vår også. Det er noen på brygget nede ved vannet. Hvis du vet hvor vi snakker om da. Ved det der kontoroffisene. Hva faen ble han fyren baki der da? Jeg skyter sensidart mot han. Nei, jeg skyter inn mot brygget. To igjen. Tok han. Nice! Jeg var enig igjen, ja.
Hva er det for? Jeg ble satt ut. Tja, hva var det jo? Fuck yeah! Skal jeg lagre alt der, eller skal jeg... Blir det for mye, eller?